Det er en berikelse å få disse barna inn i livet sitt. Her på gården er det så mange muligheter til å gi barn den tryggheten og stabiliteten de trenger. Det finnes kanskje ikke noe bedre plass enn et gårdstun, når målet er å skape en trygg arena der barn og unge kan være seg selv, få oppleve utvikling, mestring og trivsel. Det gjør noe med en når en får kjenne at en er en del av noe meningsfullt. Enten det er å mate og stelle dyra på gården, bygge trehytte i skogen, eller sørge for at hesten har rent vatten i karet. Dessuten smaker egga bedre når en plukker det selv. Det fine med dyr er at de aksepterer deg for akkurat den du er. Og det eneste de krever er mat, stell og kos. Dette skaper en unik tilknytning til gårdsdrifta, og er med på å utvikle både tillit og omsorg for andre. Alle inn på tunegårdene har sine særpreg og variasjoner, men verdiene er de samme. Gården gir rom for leik, og leik blir ofte til læring, enten det er sosialt eller praktisk. Å lære noe nytt øker mestringsfølelse. Å beherske øker selvfølelsen. Vårt mål er at opplevelsene og erfaringene en får gjennom Inn på tunet barnevern skal gi barn og unge som trenger det, bedre forutsetninger til å takle livet også utenfor gården. Kanskje kan nettopp dette være med på å forme framtida for den enkelte.